Jeg har forlenget avtalen fordi, som jeg har sagt tidligere også, det er noe jeg har lyst til å gi tilbake til godset. Nå har jeg hatt en ganske fin periode siden i fjor. Så har det vært et sted for meg der hvor jeg føler jeg kan utvikle meg videre og egentlig et godt sted å være akkurat nå. Vi pratet sammen her for en tid tilbake da du skrev din forrige kontrakt. Da snakket du om å få gjennombruddet ditt. At du nå følte at nå var du der, at du begynte å nærme deg, kunne få de minuttene. Nå har du tatt det steget der, begynt å etablere deg litt. Hvordan er det? Det er alltid deilig som en spiller å ta det steget som du snakker om. At man føler seg litt mer etablert og spiller mer jevnlig og spiller mange minutter. Det gjør noe med deg som menneske, og det gjør noe med deg som fotballspiller. Som fotballspiller så hjelper det, fordi du får selvtillit og du føler ting går bra. Og med tanke på det, så hjelper det deg å prestere videre og ta neste steg da, hele tiden. Så det er en deilig følelse, og det er også en av grunnene til at jeg forlenger. Jeg har jo vært her nå i 6 år. Jeg kom jo til klubben i 2016, så det har på en måte vært en veldig lang reise, en veldig tung reise for meg av ulike grunner, og nå er det ferdig, og nå er det på en måte en ny epoke som starter. Og med den nye avtalen her nå, så tror jeg både jeg og klubben kommer til å få noe godt ut av det da. Og så gir du en forutsigbarhet, både for klubb og for deg selv. Ja, jeg tenker jo også på klubben selvfølgelig. Jeg har lyst til å gi noe tilbake til klubben, og det fortjener dem. Og så samtidig så har jeg lyst til å komme meg videre selvfølgelig, og ta neste steg. Du startet jo sesongen veldig godt med 2 fine skåringer mot Sandnes Ulf. Hva kan vi forvente av Kresh i 2022? Man kan forvente av meg at jeg kommer til å være en dynamisk spiller, en målfarlig spiller. Jeg vil komme meg oftere inn i boks og bruke kvaliteten min inn i der. Jeg vil være en spiller som skaper ubalanse hos motstanderen. Og det er det man kan forvente av meg. Samtidig som at jeg tilføyer laget en defensiv jobb og setter laget foran meg selv. For nå har vi hatt en litt tøff start på sesongen, men jeg har stor tro på at vi kommer til å snu det og prestere sånn som vi presterer på vårt beste. Nå kommer det en tøff mai måned med mye bra kamper, og for meg nå så handler det om å ha den sesongen her så stabil som mulig og prestere så godt som mulig, så at både jeg kan ta neste steg og at klubben får noe igjen for meg. Og Strømskjotse sin del, nå som du har forlenget med 2 nye år i tillegg til det du allerede hadde. Hvordan ser du på, litt innpå der, men hvordan ser du på vår tid fremover? Jeg tror vi kommer til å ha en bra tid fremover. Strømskjotse er en fin klubb. De kommer til å få sånn som de fortjener.